Her i den korte videoen så skal vi vise hvordan du trekker Home Run Race i appen. Det er viktig at appen er installert fra Apple App Store eller Google Play Store, sånn at den inneholder funksjonaliteten som trengs. Du åpner appen. Du går inn på treninger. Det vil da dukke opp en knapp i midten som heter Start. Trykk på den. Så velger du det teamet som du ønsker å kjøre med, det som er påmeldt i konkurransen, ganske viktig. Så velger du konkurranse eller type tur, skal være konkurranse, kjempeviktig. Og så er du klar til å trekke. Når de to er grønne, så er du klar. Og da er det bare å trykke på start. Og så vil farta di vises her når du beveger deg, tida du har vært ute og distansen du har kjørt. Dette blir live overført til serveren, slik at live-trackingen også fungerer. Når du er ferdig, så trykker du på pause, så får du en oppsummering her sånn, og så trykker du bare på finish, og da vil treningsøkten dukke opp i lista her sånn, og da er den registrert i løpet. Det var det.